Jeg vet bare ikke hva som gikk galt. Jeg beklager. Den behandlingen du foreslår, den har aldri vært prøvd på mennesker før. Dere kan holde på med forskningen deres så mye dere vil. Jeg bryr meg ikke om hva dere holder på med, og så skal ikke dere spørre meg om hva jeg driver med. Til gjengjeld, på gjestfrihet, skal dere gjøre noen småjobber for meg. Hva slags jobber da? Kikke på noen pasienter som jeg skaffer, og dere behandler her nede i klinikken. Dette en medisinsk avgjørelse. Du kan ikke bare komme inn og bestemme det her. Vi er de siste dagers heldige. Vi tjener mer, bygger større, vokser fortere enn alle som gikk før oss. Alt er nytt, og alt er bedre enn det gamle. Og en dag er den siste dagen over. Tror ikke jeg kjenner henne det dommedagsblekket ditt, Leif? At det der gnålet om at hele verden kommer til å gå under, det er noia! Nå skjer det, tenker jeg. Nå skal vi stå sammen. Nå kommer alle til å våkne. Tusen takk.